go live. Velkommen til åpen time. I dag skal vi gjennomgå noen av de viktigste sakene fra gårsdagens styremøte. Vi kommer til å starte med en liten sneak peek fra nøkkeltalsrapporten før vi går videre med de viktigste momentene knyttet til et høringsutkast for ny anleggspolitikk og fanesakene til det forestående kommune- og fylkestingsvalget. Alle disse tre valkene vil gjennomgås av idrettspresident Tom Tvedt. Dernest så vil generalsekretær Karen Kvalevåg gå gjennom søknaden om spillemidler 2019 og litt om et spennende lite forprosjekt om Norge-Beijing 2022. Til slutt så vil idrettsstyremedlem Vibeke Sørensen gå gjennom etableringen av et idrettsmedisinsk etikkutvalg. Så velkommen idrettspresident Tom Tvedt. Ordet er ditt. Tusen takk. Men trykker bare på knappen. Da skal jeg etter idrettsstyret sitt møte nummer 38, tror jeg, prøve å først si noe om utviklingen i norsk idrett. Vi har hvert år så lager vi det som kalles nøkkeltalsrapportering. Det er en ganske stor, oversiktlig rapportering til organisasjonen, slik at vi skal klare å ha en god oversikt over trender over tid, over å se på hvordan medlemsmassen vår endres, og hvordan våre strategier virker. Vi har igjen vekst fra gruppa 6 til 12 år. Vi har noen utfordringer i noen grupper for å få de med, spesielt på voksne. Det har også idrettstinget sagt at vi er nødt for å jobbe enda mer med det for å gi et tilbud, men det er en krevende utfordring for norsk idrett. Fordi at vi mangler blant annet anlegg, og det skal jeg si noe om etterpå, men det å gi muligheten for våre medlemmer og gi dem også tilgang til plasser de kan drive sin aktivitet. Når det gjelder kjønnsbalansen i norsk idrett, så er den uendret. Det betyr at vi følger den trenden ca. 60-40-60% gutter og menn, og 40% kvinner. Denne rapporten er ikke ferdig. Vi holder på nå å jobbe med disse tallene, så den rapporten vil komme i løpet av de nærmeste månedene. Og da vil den selvfølgelig legges ut, og er også bakgrunnen for vår rapportering. Så til det viktigste, et av de viktigste områdene som norsk idrett driver med, det er nemlig anlegg. Vi trenger anlegg for å drive aktivitet. Idrettsglede for alle er visjonen til norsk idrett.
Vi har da sagt at vi må bygge flere anlegg. Idrettens kostnader ved bruk er vi nødt for på en måte å sette fokus på. Vi har meislet ut tre strategier. Det ene er dette med fokus og behov for at vi som idrett tar det ansvaret. Våre idrettslag, det er jo sånn at våre idrettslag bygger mange anlegg på dugnad med spillemidler, støtte fra kommunene, støtte fra sponsorer. Vi må også sette fokus på hva er det både staten, kommuner og fylke kan hjelpe oss med. Vi har satt en anleggspolitikk som vi ser på, det er å se på tilskudden til kostnadskrevende anlegg. For eksempel svømmeanlegg, som i realiteten mest blir brukt i skolesammenheng, der idretten bruker det på kvelden. Vi er nødt for å se hvordan både på investering og på drift på disse anleggene. Vi må se på en utvidelse av anleggspolitisk program, altså bredden i det. Vi må også se på tilskuddsordningene som går over budsjettet, for vi er helt avhengig av kommunale eller statsbudsjettet til kommunene, fordi at der er det mye av disse pengene kommer inn til kommunene på. Så er styret veldig klar på at dette med, hvis vi skal følge med i fremtiden, så må vi utvikle et nasjonalt toppidrettssenter. Altså i dag har vi Olympiatoppen, og det er jo det vi ønsker å utvide, og lage det bredere, fordi at vi har også sagt at vi skulle bli bedre i flere idretter. Strategi 1, det er at vi skal være en pådriver for bygging av idretts- og nærmiljøanlegg. Det er stor forskjell mellom by og bygd. Storbyprosjektene som går, er viktig at vi som idrett er inne. Vi er nødt for å være påvirket i de beslutningene som tas. Da bygges nye, nye bydeler, og dette er bydeler som blir vedtatt 10-15 år i regulering og i regionale planer. Vi er nødt for å være i forkant, slik at idretten blir tenkt på et mye tidligere tidspunkt enn det vi ser nå. I tillegg så er vi veldig glad at vi ønsker mer innflytelse ved utformingen av alle anlegg for å se på at vi klarer å utnytte anleggene på en mye bedre måte enn det vi gjør i dag. Dette er forslag til mulige tiltak. Altså, vi må ha behovsanalyse. Hva er det vi trenger i fremtiden? Hva er det norsk idrett har behov for? Prioriteringslister, det er jo sånn at idrettsrådene jobber med dette. Idrettsrådene sitter nærmest idrettsklubbene, de sitter nærmest kommunen. Og sammen med særforbundet og idrettskretsen så må vi klare å prioritere de rette anleggene. Vi må være tydelige med forventninger til kommunen. Både hva vi kan være med å bidra med, men også hva er det som må tilrettelegges for at vi skal drive den aktiviteten som ofte er på dugnad, frivillighet. Da må vi også ha tilgang til anlegg. Så er det samarbeid med idrettskretser, lokale idrettsråd. Særforbundene, det er denne utfordringen som er spennende, som er noe av hovedkraften til norsk idrett. Det er nemlig at vi er en organisasjon og sånn sett kan jobbe helt strukturert parallelt sammen for å utvikle dette. Rammevilkår for bygging og ikke minst drift av anlegg. Det vi ser at mange av våre anlegg er bygd. Mange trenger også vedlikehold og ikke minst driften. Noen anlegg er dyre å drive, og da er vi inne på at vi sier at vi må igjen bygge gode anlegg, vi må drifte det på en god måte, og våre idrettslag må slippe å betale leie for å drive aktivitet. Dette har direkte påvirkning til denne diskusjonen vi har om hvor dyrt det er å drive og være med idretten. For det må finansieres på et eller annet vis, og da er vi veldig klar på hvordan vi ønsker å ha den utviklingen. Igjen, øke tilskuddet over statsbudsjettet. Etterslepet er 3 år. Det er mange idrettslag der ute som har lyst til å bygge anlegg. Det er mange som har lyst til å ha flere folk i aktivitet. Men da er vi nødt for å få større tempo i anleggsutviklingen. Økt innflytelse over fordelingen av spillemidler til anlegg. Det betyr igjen at idretten må være mye tøffere å prioritere selv. Så det er på den ene siden så peker man på andre, på den andre siden så må man ta også det ansvaret selv. Tilleggsordninger, det er jo dette med dyre, ekstra dyre anlegg, og tiltak for frie midler til å prioritere anlegg, og det er jo en del av det spørsmålet som også retter til organisasjonen.
Dette har jeg sagt noe om. Igjen så er det løfte store kostnadskrevende anlegg. Vi sier noe om isanlegg, altså et løft, fordi at vi ser at vi ligger etter. Finansiering av nytt toppidrettssenter, det er ganske dyrt. Men vi er helt klare på at hvis vi som toppidrettsnasjon, nå er jeg på toppidretten, skal være med inn i fremtiden, så må vi være i stand til å lage fasiliteter som er bra for toppidretten, men som også er bra for Norges idrettshøyskole, og ikke minst også kan brukes som et breddeanlegg på Sogn. Og igjen prioritere anlegg for å øke bredden. Det vi ser er at våre, i våre 12.000 eller 11.500 idrettslag, det er der det starter, og det er der vi legger grunnlaget både idrettslig for å gi våre barn og unge en mulighet for å levere i forhold til de som, de fleste av dem blir ikke toppidrettsutøvere, de blir hele mennesker i Norge, og de som vil bli best skal få en mulighet til det. Dette har jeg sagt noe om, styrke vår posisjon. Kompetanse har vært med å jobbe helt systematisk siden nå i januar. Vi ser at vi trenger å bygge kompetanse i egen organisasjon. Det å bygge et anlegg i dag er mye mer komplisert enn det var før, og da må vi bygge denne kompetansen på, både på anleggsutforming, ikke minst på planprosesser, og ikke minst også på finansieringsordninger som vi må støtte vår idrettslag. Som sagt, idrettsstyret har jobbet med dette siden januar. Vi har lyttet til organisasjonen. Det vi har gjort nå, nå har vi samlet inn alle synspunkter fra 54 særforbund og idrettskretser og idrettsråd. Vi har nå lagt et høringsdokument som nå skal ut. Og da blir det en diskusjon å se til vår organisasjon om når man skal begynne spesielt på prioritering. Da må vi se viljen der ute til å være med på dette. Målet er igjen å ha en ny overordnet mål og strategi etter idrettsting, eller på idrettsting i mai 2026 i 2019. Og så er det en del ting som vi kan iverksette også før det. Men nå skal vi ut, og så får vi nå lytte til vår egen organisasjon om hvordan de nå ønsker prioriteringen i fremtiden. Da skal jeg fort gå over til, der er jo kommune- og fylkestingsvalg. Vi jobber helt systematisk gjennom våre klubber, gjennom, for klubbene hører til i kommuner. Vi har nå sagt noe til våre ledd der ute om at nå er det dags for at idrettsklubbene melder sin ankomst til alle partier når de lager sine partiprogram. Det som jeg har sagt før, som er noe av anlegg, det er vedlikeholdskrav. Det er utvidelse av eksisterende anlegg, det handler om nye anlegg, det handler om drift, men det handler igjen om å skape muligheter for at enda flere skal få være med. Vi blir utfordret for flere i aktivitet. Vi må senke terskelen for å bli med. Det handler igjen, som jeg har sagt, gratis treningstid i kommunale anlegg. Økt samarbeid mellom skole og idrett. En time fysisk aktivitet er vedtatt i Stortinget. Dette er en mulighet for oss. Denne må vi bruke for alt det er verd. Men vi ser at det kommer til å komme forskjellige løsninger fra kommune til kommune, fra region til region. Og vi er nødt for å være til stede i alle våre kommuner. Og så sier vi at vi prioriterer barn og unge i tidsrommet, altså i mellom 16 og 20. Og så minner vi om alle med. Dette er ikke noe idretten alene kan løse. Her har vi alle et felles ansvar. Det å rydde disse barrierene for at de som ikke har økonomisk mulighet, eller at det er andre årsaker til at du ikke får være med, det er vår hovedoppgave fremover. Det er nemlig å gi en mulighet slik at alle skal få lov til å være med, og da lever vi også opp til vår visjon, nemlig idrettsglede for alle. Støtte, frivillighet, fellesskap. Vi ser klart og tydelig at idretten har en utrolig kraft i seg. Denne kraften er vi nødt for å
bruke som samfunn, men også som idrett. Frivillighet, dugnad. Jeg vil igjen si, jeg hører noen si at det er på vei ned. Nei, vi er så prisgitt alle de foreldrene som er der ute og gjør en fantastisk jobb. Og denne rollen, den kan jeg aldri få skrøyde nok av. Det er veldig unikt, og det er en juvel som vi er nødt for å ta vare på. Så har jeg sagt noe både om idrettens rolle i kommunale planer, og ikke minst dette med inkludering og bruk av idretten. Fordi at det er sånn at idretten har, du trenger ikke noe språk, den er fargeblind. Den skal være åpen for alle, og det er disse barrieren vi må jobbe med sammen med resten av samfunnet. Så det er det som vi nå skal ut, besøke alle kommunene gjennom våre ledd. Og det er særdeles viktig for oss å være samlet her på Ullevål og gi den støtten og gi den kunnskap og kompetanse for at vi skal lykkes der ute. Da er vi over til en annen viktig sak, nemlig spillemiddelsøknaden for 2019. Det hvert år så søker vi om det. Den har vært på høring. Den har hatt en runde. Det skal Karen si noe om. Vær så god. Tusen takk, Tom. Spillemiddelsøknaden 2019, ja, den sender vi. Vi sender jo spillemiddelsøknaden til Kulturdepartementet på vegne av hele idretten 1. oktober hvert år. 1. oktober er på mandag. Vi har jobbet systematisk etter en plan som startet 17. april, og så nå er vi kommet til 28. september. I går ble den vedtatt på idrettsstyremøtet, og vi skal som sagt sende den på mandag. Vi har opplevd en god prosess i hele organisasjonen med høring ute i organisasjonen og mange dialogmøter, både med særforbundet og idrettskretser. Vi har valgt ut 6 prioriterte områder til neste år. Flere av de har Tom allerede vært innom. Økonomi som barriere for idrettsdeltakelse, som Tom presenterte i forbindelse med fanesakene våre for neste valg. Kjønnsbalanse. Forenkle organisasjon og digitalisere relevante prosesser. Det er jo hele moderniseringsprosessen som vi har snakket om blant annet i forrige uke når det var pressekonferanse. Toppidrett. Nok og riktig anlegg, så må Tom snakke om både anleggsstrategien vår og anleggsplanen, og at det jo er en fanesak. Og idrettens integritet, godt styresett og beskyttelse av utøverne, som må henge litt sammen med den saken som Vibeke skal presentere senere. Så de prioriterte områdene våre for 2019 opplevde som veldig tydelige, og de henger sammen med alt, de henger godt sammen i det planen vi jobber utifra. Vi søker om 753 millioner for 2019. På post 1 så søker vi om 128,5 millioner. På post 2 så søker vi om 268 millioner. Post 3, 172. Og 169,5 på post 4. Pluss at vi har en egen linje postuavhengig 15 millioner til investering og digitalisering. Og det ligger utenfor postsystemet fordi det er et engangsløft som vi trenger for å komme i takt med på det nivået som vi må være på. Det engangsløftet har vi startet på i 2018. Vi har tidligere presentert at man trenger 10 millioner i år og 15 millioner neste år. Finansieringen av de 10 millionene i år jobber vi med, og så ber vi da om 15 millioner for dette til neste år. Og det er godt forankret i organisasjonen at man trenger dette fellesløftet og at det ligger utenfor. Så i forhold til de 753 millioner i forhold som er søkeren for 2019 i forhold til 2018, så er det ikke en økning på 2 punkter, og det er de 15 millionene til IT-digitalisering. Så er det 3 millioner som er 50% av forprosjektet til nytt nasjonalt toppidrettssenter, hvor man har forutsatt at man skal klare egenkapitalfinansiere forprosjektet med 50%, men at man ber om søke om den siste delen på det. I tillegg til utøverstipend for de idrettene med veldig svak økonomi. Det søkte vi om i fjor og har vært i god dialog med Kulturdepartementet om å få det, og de var veldig positive til det, så det handler om å finne løsninger som vi nå har diskutert i større grad med dem, og derfor så håper vi at vi får det nå innvilget i 2019. Som sagt så sendes, er den klar og sendes av gårde senest på mandag, eller senest innen mandag.
Så skal jeg si litt om mulighetene for OL og PL i Beijing i 2022. Vi har lagt bak oss et fantastisk OL i Korea, hvor Norge fikk utrolig mye oppmerksomhet og hadde kjempegode resultater. Og var det til å si at dette er en arena, selvfølgelig for idrett, og en fantastisk arena for idrett, men det er også en arena for veldig mye mer, hvor det er veldig mange, hvor man har mulighet for å lage møteplasser til mer enn bare idretten. Og vi starter nå et forprosjekt for å se på hvordan kan Norge dra nytte av den fantastiske posisjonen som idretten egentlig har internasjonalt, spesielt på vinter, OL og PL, hvor Norge er veldig sterke, har gjort fantastisk i Korea, men nå har gjort det fantastisk i mange OL og PL over tid. Og dette OL og PL kan være et fantastisk utstillingsvindu for å fremme Norge, for å fremme norske interesser og bygge merkevaren Norge. Så det vi vil se på nå, det er om vi kan finne gode møteplasser og møtearenaer under OL og PL i Beijing i 2022 for både politikere og næringslivet, og hvor idretten kan være en tilrettelegger. Så det vi ser på, det er hvordan idretten kan være en tilrettelegger, hvordan man kan se på det med en ekstern finansiering, hvordan vi kan hjelpe til å legge rette for hvordan Norge kan framstå i Beijing i 2022, og hvordan vi kan påvirke hele verdenssamfunnet med de norske verdiene. Og dette passer jo veldig godt inn både på den sportslige suksessen, og fordi OL og PL er et fint arrangement, et stort arrangement, men nå fordi det samarbeidet Norge har med Kina, på idrettssiden, som gjør at vi er i god posisjon til det, og man kan nå få vist frem det samarbeidet på en god måte, som er veldig bra på plass, som er et samarbeid som er skrevet under politisk for departementet, men hvor idretten er den som i stor grad leverer oppdraget. Det blir spennende. Da gir jeg ordet til deg, Vibeke. Ja, jeg skal si litt om idrettsmedisinsk etikkutvalg. Dette har jo litt bakgrunn i forhold til at vi i våres hadde en diskusjon omkring idrettsmedisinsk etisk råd, og at idrettsstyret kom frem til at vi la ned det rådet. Det var det en del diskusjoner rundt, og idrettsstyrets hensikt med å legge ned det var nettopp å komme i en posisjon for å se hva vi trenger fremover i organisasjonen, i forhold til at vi også har nullstilt en del andre utvalg. Og for å komme frem til et utvalg som kan ta opp idrettsmedisinske etiske diskusjoner på en god måte og ivareta organisasjonens behov. Så etter den beslutningen så satte vi ned en arbeidsgruppe som blant annet da har bestått av meg, og vi har tatt med oss erfaringer fra det tidligere idrettsmedisinske etiske rådet ved at Reidun Førde, professor i etikk, har blitt med i den arbeidsgruppen som nå har kommet frem til et forslag til idrettsstyret. Vi har også hatt med lege, idrettsmedisiner, tilknyttet NIMF, Norsk Forening for Idrettsmedisin og Fysisk Aktivitet. Vi kom da med råd til idrettsstyret, og på gårsdagens styremøte så besluttet idrettsstyret å etablere et idrettsmedisinsk etikkutvalg. Man vedtok også et mandat for dette etikkutvalget. Og man har videre besluttet at man skal nå gå og finne kandidater til å sitte i dette utvalget. Det vil fra generalsekretæren bli satt ned et budsjett for hvilke rammer dette utvalget kan arbeide innenfor. Hovedhensikten med dette etikkutvalget er at vi skal være et rådgivende organ, eller at dette utvalget skal være et rådgivende organ for organisasjonen, og at det skal være mulig å ta opp saker til diskusjon som man opplever som er dilemmaer innen idrettsmedisin og etikk. Man ønsker også å definere hva idrettsmedisinsk praksis skal stå for, og hvordan man skal styre etter det. Så slik at de som er behandlere i idretten har et bevisst forhold til det etiske standarden de skal behandle våre utøvere etter. I forhold til mandatet til den tidligere rådet, så er dette også et videre mandat i forhold til at flere kan få søke råd der. At det er åpent for at både idrettsstyret og organisasjonen
Utøvere, trenere, de som er medlemmer i vår organisasjon, kan søke råd hos utvalget i idrettsmedisinsk etiske saker. Rådet skal rapportere til idrettsstyret gjennom generalsekretæren. Det er også en mulighet for at rådet utvalget kan ta opp spørsmål av prinsipiell karakter, men skal ikke gå inn i enkeltsaker i organisasjonen. Det er viktig at det skal være åpenhet rundt arbeidet. Møterapporter skal publiseres og offentliggjøres både i NIF som organisasjon, men også de fagorganisasjonene som idrettslegene og idrettsfysioterapeutene som er behandlere i idretten er tilknyttet. Det er ønskelig at de som skal sitte i utvalget har en tverrfaglig bakgrunn både fra idrettsmedisin, medisin, etikk, idrettspolitikk og idrettsfag. Det er ønskelig at utvalget skal bestå av totalt 7-8 personer, og at NIF oppretter en sekretær for utvalget. Og sammensetningen skal vurderes av idrettsstyret hvert annet år. Så vi håper med dette at vi skal kunne bidra til gode idrettsmedisinsk etiske diskusjoner i organisasjonen, og være et proaktivt forhold til idrettsmedisin og etikk. Når det gjelder så etiske problemstillinger av mer generell karakter i organisasjoner som godt styresett og virksomhet, så mener vi at det må håndteres på en annen måte, og at dette er mer et spesifikt utvalg som skal se på nettopp idrettsmedisinen og de etiske problemstillingene man kommer opp i. Det er som behandler / lege i forhold til utøver pasient. Rådet er også i tråd med hvordan etikkutvalg og lignende man har tilknyttet helsevesenet for øvrig, for eksempel på sykehus, hvor man har mulighet i vanskelige dilemmaer å søke råd. Så det er en åpent mulighet for å få råd i vanskelige problemstillinger, og at vi er åpne om hvordan vi definerer etiske dilemmaer i organisasjonen. Det var det jeg hadde å si om det utvalget. Da takker vi for alle innleggene til denne åpen time. Den fortsetter om cirka en måneds tid. Vi kommer tilbake med invitasjon til neste åpen time. Så, takk for i dag.